groß und wichtig erscheint. Plötzlich nichtig und klein. Ja, nå har alle spist og drukket, og vi har jo her Joke, og hvordan er turen vår? Fantastisk. Ja? Helt topp. Dette kan bli et høytepunkt for elever nå, blir med på en sånn tur, tror du det? Ja, jeg tror det. Det er gøy dette. Da vi kommet til et kryss, der vi får forkjør. Ekta sykling dette her. Jernbane. Kjempebra. Ja. Ja. Og det var en berikelse. Ja. Hvordan kjenner du rumpa da? Veldig spis. Veldig stør.